Altså, jeg har alltid jobbet mye hjemme, men for så vidt så går det an å jobbe hvor som helst når man komponist. Jeg har jo laget en hel messe på do en gang. Jeg vet at du også har komponert litt grann selv, har du ikke det? Ja. Vil du spille en av tingene dine? Ja. Hva da? Den lille menuetten som jeg komponerte sist for mamma. That's such a long time ago, altså. Det er noe av det jeg har vært veldig sikker på hele tiden, at jeg har først og fremst vært komponist fra starten av. Jeg synes det var gøy å øve, og jeg synes det var råttent å øve. Fordi når jeg øvde, fikk jeg ofte ideer, og så fikk jeg aldri lov tidsnok til å fange de ideene, for de var borte igjen. Og da skjønte jeg at det var viktig for meg. Når jeg går rundt og sysler med en komposisjon, så kan det godt hende at den raser omkring i huet i månedsvis før jeg begynner å skrive. Og da skriver jeg ofte veldig fort. Altså, når jeg er i den mest aktive skrivefasen, så er jeg mest mottagelig for alt annet. Hører på nyheter, går på kino, spiller et slag, sjakk, whatever. Altså gjøre noe helt annet. For da er, liksom, da er alt rundt meg som skapende vesen så spissformulert, at alt går liksom litt raskere enn det normalt burde gjort. Og det er da jeg faktisk har størst behov nettopp for den avspredelsen også. Og det er vel kanskje ut fra det at hvis du er i et helt lyst rom, så er en ekstra lyskaster helt irrelevant. Er du i et helt mørkt rom, så er en bitte, bitte liten lyspære enorm. Ikke sant? Det er jo faktisk ille å si det, men nå har jeg holdt på så lenge at jeg fortsatt tviler. Og den tvilen tror jeg er nødvendig, for den er en keramisk motor i meg som kunstner. Jeg er også nødt til å bevise for meg selv at jeg har noe her å gjøre. Da jeg var en 14-15 år kanskje, så hadde jeg fått kloa i en for meg helt ukjent symfoni av Mozart. Og så satt jeg plutselig med den merkelige følelsen før jeg ventet et ark, at jeg visste nøyaktig hvordan det fortsatte. Og det var en skummel opplevelse. Jeg husker jeg sa til motoren at nå vet jeg hvordan den fortsetter før jeg har bladd. Så sier han, ja, men få se hvilken er det da. Å, ja, men det er ikke noe rart. Hæ? Nei, fordi da vi kom til Norge som nederlendere i 1957, så hadde vi ikke så veldig mye med oss, men vi hadde med oss en platespiller. Og noen av de få platene vi hadde, det var den symfonien der med tolvmannsorkester, og den hørte jeg den hele svangerskapet. Og siden jeg ikke har hørt den, tenkte jeg, herregud, er det mulig? Så det har lagret seg ting, tydeligvis, da, som gjorde at jeg kjente intuitivt igjen Mozarts modus operandi på denne symfonien, 14 år senere. Jeg også hadde en ganske etablert utøverkarriere, ikke sant? Så den hadde jeg jo som en slags sikkerhet. Men så ble jeg syk i 1984. Jeg satt i en rullestol og kunne ikke flytte på særlig mye mer enn hendene mine. Det var der jeg på en måte måtte kjempe mot alle vindmøllene på en gang, og ganske mange skumle tanker. Jeg ikke hadde en inntekt som utøver, og var langt fra særlig etablert som komponist ennå. Burde jeg blitt geolog, som jeg altså har drømt om noen ganger? Burde jeg blitt astrofysiker? Burde jeg begynt å skru biler? Altså, gjøre noe helt annet. Men igjen, der var det umulig for meg å la være. Jeg kan ikke la være. Det går ikke. Det er ikke mulig. Jeg ville blitt sprutsprø hvis jeg hadde sluttet å gjøre det jeg gjør. I ettertid ser jeg jo at det var der det egentlig skjedde noe. Så kom jeg til et punkt hvor det tok 3 kvarter kommende trappa fra andre til første året. Og da oppdaget jeg plutselig hvor mye energi jeg brukte feil, og hvor mye jeg ikke burde bruke. Og musikken blir plutselig ekstremt mye enklere, og hver note blir ekstremt mye mer verdt. Et noteark behøver ikke være helt svart for å være et godt noteark. Det er lov også med øyeblikk hvor det er stille, og det er nødvendig med stillhet noen ganger. Når jeg hører musikk, så blir jeg nesten uvegelig sittende og høre som fagperson. Og det er jo ganske ille, for det betyr at man mister et av de viktigste verktøyene musikken har på oss, nemlig det å berøre. Og særlig når vi har vært igjennom en tid nå hvor vi ikke har fått lov å røre hverandre fysisk.
så er det å bli berørt eller beveget, det er faktisk to fysiske fenomener. Det at du flytter på mennesker, ikke sant? Den følelsen er noe veldig mange yrkesmusikere lengter etter, tror jeg. Hvis et verk av meg, som jeg brenner for resten av mitt liv, aldri når lenger enn til dørstokken min, ikke sant? Så har jeg fortsatt lykkes i min egen forståelse av min arbeidsutførelse. Men det er ikke en kjeft som bryr seg. Og det har nok forledt ganske mange kunstnere til å si at jeg bryr meg ikke om hva andre sier jeg. Det er en forsvarsmekanisme for å skjule smerten ved å ikke bli forstått, tenker jeg. Jeg kan ikke vite at jeg kan manipulere fru Hansen der borte med dette nye verket mitt, at hun skal liksom gå helt bananas og si «Åh, dette var livsbetydende for meg», ikke sant? Men så er spørsmålet, er det et mål med mitt verk da? Det handler om meg. Det handler om hvordan jeg klarer å uttrykke meg i forhold til en verdinorm jeg setter for meg selv. Det som faktisk meddeles i kunsten er viktigere enn hvilket språk du bruker og meddeler det med. Hvilket uttrykk har du valgt? Det driter jeg. Men hva sier du? Det interesserer meg.